teater med litt penger. Nå har vi søkt koronafondet vårt, så nå skal vi overraske det. Nå går vi på med oppløsning. God dag! Hei, hei! Kommer fra Sparebanken Vest. Ja, har med en liten overraskelse til dere. Her har vi søkt litt krisestøtte, så vi har 145 000 kroner som vi ønsker å bidra med. Det har vært tøft for hele kulturbransjen denne våren her og denne sommeren. Og da er det utrolig godt å vite at man har gode støttespillere i ryggen. Så til Sparebanken Vest, tusen hjertelig takk. Tusen hjertelig. Dette kommer til å bli vel andre penger, håper vi. Garantert.